E aí? Olha. Nod. Tu. Oponenter. Ja. Hallo, Force Norway her, og i dag skal jeg bare si tusen, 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 tusen hjertelig takk for 2000 abonnenter. Jeg kan ikke tro at det er over 2000 personer som har trykket den knappen der, så jeg setter så veldig utrolig stor pris på det. Og giveawayen som blir, den blir kåret, giveawayen jeg har, den blir kåret den 30. Mai. Ja, altså om 4 dager. Ja. Men ja, tusen takk for at alle som har sett på videoene mine, trykket like på videoene mine, kommentert og skrev fine ting og donert og alt. Det var sett stor, stor pris på alt. Nå hørtes det ut som jeg bare. Men ja, jeg er så veldig, veldig glad. Jeg kan ikke tro det. Og takk til Squeakford som ga meg den shoutouten. Så han er også i beskrivelsen, hvis dere, kanskje, hvis dere vil sjekke ut han. Så tusen, tusen takk for det. Så ja, men jeg vet ikke hva jeg skal gjøre mer enn videoen her. Takk, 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 takk. Ja, det er liksom, jeg vet liksom ikke hva jeg skal si, for jeg ble bare så utrolig glad, så ja. Nei, bare tror jeg ble så glad, jeg ble så glad. Ja, men jeg setter så utrolig stor pris på det, så ja, jeg kan ikke takke dere nok, så det er så vanskelig å takke og sette pris på ting, liksom, siden det nytter liksom ikke å bare si tusen, tusen takk, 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 eller det er nesten det jeg klarer å si, så ja, tusen takk. Tusen takk, så fader av sånne greier. Ja, takk for alt, og jeg er så glad, men jeg må bare avslutte en video her før det blir noe mer akkord, så. Jeg er så glad, men jeg må bare avslutte en video her før det blir noe mer akkord, så. Snakkes, folkens. Ha det bra.